Programmet sponset av Stovner Begravelsesbyrå, en verdig gravferd for alle, og Oddstensvold Anlegg, maskinentreprenør. Velkommen til Evangeliesenteret og våre sendinger. Vi har i disse tider gjort om på våre sendetider på Visjon Norge. Ikke så veldig, men lite grann. Så nå er vi på Visjon Norge torsdag, fredag, lørdag og søndag. Og så blir det tre dager hvor vi ikke er der, og så er vi tilbake igjen fra torsdag til søndag hver uke. Men til kjente sendetider, klokken 11 på formiddagen og klokka 6 på kvelden. Og sammen med meg her så har jeg Terje Kingsrød, som er redaktør for våre TV-sendinger. Hvorfor har vi tenkt å gjøre dette? Det er vel for å, skal vi si, jeg holdt det på å si, bli mer effektive. Samle ting. Vi har jo flere plattformer å ta hensyn til. Det er jo ikke bare TV nå for tiden. TV betyr veldig mye for Evangeliesenteret og kommer til å gjøre det i lang, lang tid framover. Samtidig så kan vi ikke lukke øya for at det er kommet andre plattformer som Facebook, YouTube og andre nettbaserte kanaler som gjør at vi må, skal vi si, bruke noen av mere krefter på den siden. Men vi er ikke dårligere enn at vi tenker at vi skal faktisk løfte programmene, gjøre dem bedre enn det vi har gjort før. For det å drive TV for Evangeliesenteret, det er en spennende jobb. Vi møter så mange interessante mennesker, så mange flotte aktiviteter, og så mye fint å kunne snakke om. Så jeg holdt på å si det går nesten av seg selv. I dag så skal det handle om kommune- og fylkesvalg, og det er politikere vi intervjuer. Vil sendingene, Terje, bli veldig annerledes, eller vil folk kjenne seg igjen? Nei, de vil kjenne seg godt igjen. Disse torsdagssendingene, som dette er en del av, kommer til å være, skal vi si, første delen av det prøver vi å ha litt, skal vi si, litt lettere i formen. Og siste delen blir mye mer fordypning, at vi går tettere inn. I dag så skal det handle mye om valg. Da må vi jo på en måte, hele sendingen går med til det lokalvalget. Og da må vi jo nødvendigvis gå litt dypere enn det vi kanskje vanligvis gjør. Ellers så kommer vi til å bruke mye tid på å snakke om det som, skal vi si, Evangeliesenteret er opptatt av i forskjellige formater, temaer og det ene med det andre. Ja, til og med vitnesbyrd er det naturlig å ta med her, sånn. Selv om kanskje programmene, ikke minst på fredag, kommer til å ha enda mye mer av det. For forbundsteamen, sånn som folk kjenner den før, ja, vi har gitt den et nytt navn, men det er det samme. Det blir de samme fortellingene. Folk kan sende inn bønneemnene sine som før. Og ønskesangen på lørdag med Elise fortsetter også. Og så blir det søndagen da, som blir, skal vi si, møtet blir litt kortere enn det har vært før. Før har vi lagt, basert det på cirka 1,5 time. Nå har vi, blir det cirka 1 time og et kvarter. Og så blir det litt mer fra det som har skjedd gjennom uka. Sånn er det, skal vi si, uka kommer til å se ut på Evangeliesenterets sendinger nå framover. Vi håper at du setter pris på Evangeliesenterets arbeid og på de sendingene vi sender på Visjon Norge, og at du fortsatt kommer til å være sammen med oss. I dag så handler det om lokalvalg, og vi skal nå se et intervju med ordfører i Våler kommune her i Østfold, og han heter Reidar Kobbel. Evangeliesenteret har virksomheter i mange forskjellige kommuner, og en av kommunene som Evangeliesenteret har vært siden 1995, det er Våler kommune i Østfold. Der ligger jo Varna Evangeliesenter. Og vi skal nå sette fokus på Våler kommune og bli litt mer kjent med denne kommunen. Og vi vet at her bor det ca. 5600 mennesker. Kommunen har, det er mange yngre familier som flytter hit, og de har en tilvekst når det gjelder befolkningsveksten i kommunen. En positiv kommune som folk liker seg godt i. De satser mye på trivsel og på nærmiljø, men de har valgt å ikke slå seg sammen med kommuner i nærheten. Men vi skal ta en prat med ordføreren og høre hva han har å si om dette.
aller først, hvorfor skal folk flytte til Våler kommune? Fordi Våler kommune er og skal være verdens beste kommune. Ja. Så enkelt det. Men samtidig så har vi en flott beliggenhet, veldig sentral beliggenhet. Vi har flott og variert natur. Vi har flotte folk, og vi har mye spennende som skjer i kommunen her. Og så vet vi at vi har gode oppvekstvilkår. Ja, litt mer om det som særpreger Våler kommune. Mm. Ja, det nok kanskje fordi vi har en lang historie. Vi er en typisk sånn skog- og landbrukskommune. Vi har nok også en lang historie rundt det, men samtidig nå det siste så har vi jo fått veldig mange som flytter hit. Vi har Østfolds yngste befolkning. Veldig mange som kommer hit, som har barnefamilier. Og vi har nok en særpreget at vi har en veldig flott natur som vi dyrker, og som vi høster av på en god måte. Mm. Ja, det har vært mye snakk om i de senere årene, den siste tiden, det med kommunesammenslåinger. Men der har ikke den karusellen der, den har ikke dere hivet dere på. Nei, vi har ikke det. Hvorfor? Nei, flertallet mente at vi klarte oss best alene, at vi skulle få fram tjenestene nær folk, og at vi skulle klare å dyrke nettopp det særpreget som vi har, i stedet for å bli en del av en større kommune, hvor vi hadde kanskje blitt en liten del da, og ikke fått den der nærheten til tjenester, innbyggere, alt sammen da, som vi synes er viktig da. Hvordan klarer dere å fylle opp som en liten kommune på vel 5600 med arbeidsplasser og når det også er tilflytning? Hvordan klarer dere det? Klarer dere å skaffe arbeidsplasser til folk i kommunen? Ja, nei, vet du, noen nyskapning, noen arbeidsplasser blir det også i kommunen. Vi satser på mye mer næringsutvikling i kommunen her, men det som skjer det er at det er veldig mange som bor og lever her i Våler, og som pendler ut og jobber da i Oslo, Ski, rundt i hele Østfold. Så sånn sett så er vi blitt også en pendlerkommune, men samtidig så ser vi også det at teknologien den åpner opp da for at flere flytter hjem og har jobbene sine hjemme rundt om i Våler. Derfor så er det utrolig viktig for oss som kommune å jobbe for fiber, tilgang for alle uansett hvor man bor her i kommunen, for kommunen er stor i areal. Ja. Mm. Det er. Du har jo vært ordfører nå i 8 år. Og det er jo snart valg, og det blir jo spennende hva som skjer der. Men hvilken visjon, hvis du ser en neste 4-årsperiode, og kanskje 8 år også, hva er visjonen din for Våler fremover? Ja, altså, jeg er veldig opptatt av at vi skal ha nettopp de der nære tjenestene. Vi skal på en måte ha dyrke, nærhet, som er den visjonen vår også, som vi har vedtatt. Og nettopp utvikle kommunen nær folk, sånn at vi på en måte på en bærekraftig måte kan få en enda bedre kommune å bo og leve i, altså, rett og slett. Så jeg tenker at det er satsing på blant annet skolene våre, er kjempeviktig. Vi må bygge en ny ungdomsskole. Vi vedlikeholder de andre skolene. Samtidig så er det fiber til alle. Det er en ting som vi må jobbe mye med. Og så er trafikksikkerhet, ut i naturen, tilrettelegge for flere naturopplevelser, og så videre, og så videre. Det er ting som jeg synes er utrolig viktig, som jeg vet at folk er veldig opptatt av her i kommunen. Hva er de største utfordringene dere har i Våler? Nei, det er nok litt. Ja, det er flere utfordringer, men jeg prøver også å få dem over til at det er hele muligheter. Mange vil kalle det at vi har en veldig stor befolkningsvekst, en av de største prosentvis i landet. Det gir oss mange muligheter. Det kommer mange folk fra ulike kulturer, andre ideer, mye mer kunnskap og annerledes kunnskap kanskje. Og jeg ser på det som en kjempemulighet da, for å gjøre denne kommunen er enda rikere og enda mer spennende. Det handler jo til syvende og siste om økonomi og ressurser. Men samtidig så ser vi det at vi må tenke annerledes, smartere, vi må fokusere på digitalisering, gjøre ting annerledes enn det vi gjorde før. Og vi kan da på en måte bruke kanskje pengene på en annen måte også, sånn at vi ikke
Og det er veldig viktig, synes jeg, at man skal ikke bytte ut digitalisering med varme hender, holdt jeg på å si. Altså, det er viktig at det er også folk i tjenestene, men det er altså enkelte ting som kanskje er enklere å digitalisere enn andre ting da. Du sa at det var ung befolkning i kommunen. Mm. Det vil si at det er også mye barn og ungdom. Ja. Hvilke tilbud har de til de? Nej, altså det er helt riktig. Vi bruker jo altså stort sett pengene på barnehager og skoler. Og vi har en idrettshall, vi har en liten svømmehall, vi har fritidsklubb, vi har altså mange tilbud. Men vi kunne sikkert ha blitt bedre på det, tenker jeg. Mm. Det at det flytter mange til kommunen, det fører vel også med seg at det er vel ikke bare glede, det kan jo bli noen utfordringer nå. Jeg tenker på rusproblematikk blant annet. Mm. Hvordan er det i Våler? Ja, vi har, altså sist gang jeg snakket med politiet da, så har de veldig god oversikt over det. Samtidig så vet vi jo at vi også har utfordringer, og vi har fokus på det. Derfor så har vi vært veldig opptatt av i forhold til politireformen, nærpolitireformen, som vi kanskje ikke er helt enige i den betegnelsen, men at det er forebygging som er kjempeviktig. Og vi vet også det at det ofte så møter veldig mange av våre ungdommer rus når de på en måte begynner på videregående for eksempel, altså i Moss eller andre byer da, som kanskje er litt mer belastet enn det vi er. Men samtidig så må vi ha forebygging, det er det som er viktig, og fokus på det. Så det er helt klart, altså, vi må i hvert fall ha, jeg tror ikke utfordringen er kjempestor akkurat nå, men vi må ha hele tiden fokus, for én er én for mye, rett og slett. Ja. I kommunen så har dere jo i flere år, siden midten på 90-tallet, hatt evangeliesenteret. Ja. Varna evangeliesenteret ligger jo i kommunen. Og hvordan ser dere på å ha et evangeliesenter i kommunen? Er det en utgift, eller er det noe som er positivt? Jeg synes det er veldig positivt. Jeg er det ganske mye. Jeg er det litt for mye, fordi at jeg besøker evangeliesenteret, og det er nok mest fordi at de har det der brukte og antikke utsalget. Jeg synes det er utrolig gøy å dra dit og plukke. Men samtidig så kjenner jeg veldig mange. Jeg har blitt kjent med veldig mange som jobber der, som har vært der, eller som er der, som har fortalt sine historier. Og det gjør et kjempeinntrykk på meg. Og jeg har også fått lov til å vie et par, så jeg har egentlig bare positive ting å si om det, og de inntrykka og de signalene jeg får fra lokalbefolkningen, det er egentlig bare positivt. Jeg tror det var litt sånn skepsis i starten, men nå synes jeg det er veldig fint, og jeg synes at for det første, evangeliesenteret glir godt inn i lokalsamfunnet her i Våler. Mm. Hvordan kan evangeliesenteret og kommunen dyrke den nærheten enda bedre, og relasjonene, og jobbe med sterke og svake sider? Ja, det har vi jo en liten prosess på. En av de tingene som jeg synes er veldig viktig, som jeg tror er en lavthengende frukt, da, det er rett og slett at man har jo mange historier. Man har mange opplevelser som jeg er helt sikker på, som ungdommen vil bli påvirket av, det vil sette spor. Jeg har unger i den alderen, og jeg vet jo det at de historiene som mange har med seg til de kommer på Varna, det gir et realistisk bilde som kanskje kan hindre veldig mange å komme på skråplanet, tror jeg. Og jeg tror at jeg tror det hadde vært nyttig at man hadde hatt et tettere samarbeid på det der. Det er min oppfatning av det. Fordi at jeg ser jo det, jeg snakker jo mye med folk som er på evangeliesenteret. Det er jo utrolig mange manus til krimbøker. Det kan virke spennende på mange, men det kan også være skremmende på en positiv måte for veldig, veldig mange. Og hvis vi klarer sammen å hindre at noen av ungdommene våre kommer borti dette her, rus av ymse slag, så er det vellykka, tenker jeg.
Så det noe jeg jobber for, og noe som vi har startet litt prosess på. Og jeg tror det en ting vi kan satse på fremover. Reidar Kobbel, ordfører i Våler. Våler, tusen takk for samtalen, og lykke til videre med det viktige arbeidet i kommunen. Jo, takk for det. Tusen takk. I mitt tidligere liv så var jeg en rusmisbruker, og jeg var hjemløs. Jeg hadde mistet all håp i hele livet, så livet mitt var jo fullt av fordervelse og rett og slett død. Jeg hadde ingen tro på at jeg hadde noe fremtidshåp, eller at jeg hadde noe grunn for å leve livet mitt. Da. Men jeg pleide ofte å dra på et sted som heter Potakkafjellen, som holder til i Oslo. Og når jeg kom dit, så var det mennesker der som var så full av kjærlighet. Og jeg fikk så mye omsorg, og mennesker der så meg for den jeg egentlig var. Altså at det var noe mer i meg da, enn bare rusmisbrukeren. Og de ga meg et forslag, eller et tilbud da, om å dra på behandling. På den tiden der så var jeg veldig mye frem og tilbake, og i det ene sekundet så hadde jeg jo veldig lyst, og i det andre sekundet så var jeg jo redd da, for å dra fra det livet som jeg levde, for jeg kjente jo ikke til noe annet. Men en dag så endte det med at jeg faktisk dro. Altså, jeg orket ikke mer, og jeg tok imot tilbudet, og jeg dro. Og da ble jeg sendt til Østerbo Evangeliesenteret. Og jeg husker når jeg kom dit, stedet, det var jo så svært, og jeg var jo, ja, jeg var jo redd for alt. Men det tok ikke så lang tid, på grunn av at de menneskene som er der, de hjalp meg. Altså, de viste meg så mye kjærlighet, og de fortalte meg så mye om Jesus. Og ja, jeg så at de hadde det som jeg ønsket å ha. Det var liv i øynene deres. Altså, det bare strålte ut, og det hadde jeg lyst på. Og etter en stund på evangeliesenteret så følte jeg bare det at jeg hadde funnet meg til rette. Altså jeg var så takknemlig for å være der. Og det ga meg håp da. Det ga meg håp om et nytt liv. Og det med å bruke tida mi der inne med Jesus, det hjalp meg. Altså det forsterket meg. Det styrket noe i meg. Og det hjalp meg til å bli den jeg var i dag. Uten Jesus så hadde jeg jo ikke vært Caroline. Altså, den Caroline som jeg er i dag, jeg hadde sikkert vært død. I dag så har jeg fullført skolen. Jeg var jo 2 år elev på Østerbo som skole. I tillegg til at jeg var beboer tidligere da. Men nå har jeg fullført og har fått lærlingplass på Østerbo, på kjøkkenet der. Og det er jo en velsignelse. Å kunne være der som du selv har vært i behandling. Man kan ikke be om et bedre sted enn å jobbe. Og det er noe jeg ser veldig frem til. Og i dag så har jeg jo fått den familien jeg alltid ønsket meg. Og jeg har fått et nytt barn, en ny datter. Og jeg har fått tilbake kontakten med hun eldste min. Og jeg har fått en helt fantastisk mann. Og sånn som forholdet med familien min er i dag, det er bedre enn noen har vært. Og det er takket være at jeg valgte å følge Jesus. Østerbo videregående skole ble startet i 1988, og grunnlagt for å gi tidligere rusmisbrukere en enklere vei tilbake til arbeidslivet. Det var sånn at man så behov for utdannelse, og det var 2 personer som fikk en visjon om å starte da en videregående skole med yrkesfag for dem som var inne til rehabilitering på Evangeliesenteret. Jeg heter Daniel, jeg går på Østerbo videregående skole og går på VG2 byggfag. Dette her er jo en spesialskole, og man merker det gjerne på lærerne at de har det som motivasjon da, å hjelpe mennesker som har utfordringer i livet.
Hos oss så har vi jo et veldig stort spekter av elever. Vi har alt fra noen år 20 år og helt opp til i 50-årene. Men det som felles for de fleste at de har prøvd seg videregående tidligere uten å lykkes. Og vi ser jo det at med små klasser og med passe med tilrettelegging så klarer de fleste å fullføre på en god måte her hos oss. Jeg har brukt på en måte skolen som et ettervern da jeg bodde ute. Så har jeg hatt et sted å komme til. Jeg har fått mulighet til å få en utdannelse. Og jeg har fått et samhold på skolen her som helt unikt. Og det noe jeg verdsetter veldig. Helse- og oppvekstfag, da. Grunnkurs, det går ut på å forberede elevene til å spesialisere seg. Da. Innenfor, for eksempel her på skolen så er det helsefagarbeider. Så det går ut på å legge grunnlag i forhold til det her med helsefremmende arbeid, kommunikasjon og yrkesutøvelse, da, profesjonalitet. Skolen blir jo for å få meg en utdannelse og få en god jobb. Så jeg kan ha noe å bidra med til min egen familie i fremtiden. Vi gjør så godt vi kan og prøver å se elevene på en best mulig måte. Noen trenger jo litt mer oppfølging enn andre. Så jeg tror vi er gode på å se elevene og på det de trenger. Jeg tror jo at det mangfoldet vi har med ansatte er det som er noe av styrken vår. Vi har livserfaring, vi har høy faglig dyktighet, som vi da klarer å få til å smelte sammen, og det gjør oss jo sterke i det å møte eleven med det som er utfordringen til eleven. For noen elever sliter med kanskje det å gå på skole fordi de har dårlige erfaringer fra før, og det jo da flere ansatte her som kan kjenne seg igjen i. Så det med å ha erfaring og selvopplevd erfaring, det tror jeg viktig for elevene våre og for hele skolen. Ja, jeg har ikke fått så gode karakterer før. Så jeg ligger veldig høyt i karakterene etter jeg begynte her. Mer enn det jeg har fått før da. Ja, det er kjempespennende, fordi elevene har gjerne en erfaring bak seg, der de kanskje ikke har så mye tro på seg som elever. Og når de får lov til å være her en stund, så opplever de å prestere på et mye høyere nivå enn de noen gang trodde, og de overrasker seg selv og opplever mestring, og det er godt fellesskap i klassene. Jeg får det til. Jeg er veldig overrasket, fordi jeg har aldri hatt noen særlig gode karakterer, men etter jeg kom hit, så går det bare bedre og bedre. Her må du ha et dokumentert behov for tilrettelegging i undervisning. Og det kan være NAV, det kan være psykolog, det kan være lege, det kan være behandlingssted som henviser deg hit til skolen vår. Jeg synes jeg får den hjelpen jeg trenger. Nå har jeg fått en gjest i studio. Han er politiker. Han er fra Moss Rygge-området, og jeg ønsker velkommen Tor Petter Ekerhol. Takk skal du ha. Hyggelig å være her. Hvem er Tor Petter Ekerhol? Kan du si litt om deg selv? Ja, det er jo litt merkelig at du introduserer meg som en politiker, for jeg sitter jo og sliter litt med det ennå etter 4 år, fordi da jeg engasjerte meg i politikken. Så trodde jeg faktisk at jeg var bare en av mange, og ikke hadde mulighet for å påvirke noe som helst. Men etter hvert som jeg engasjerte meg mer og mer, og så litt om hvordan samfunnsutviklingen gikk, og jeg følte at jeg ikke kunne påvirke så mye i den posisjonen som jeg var, så fant jeg ut at det eneste stedet å påvirke faktisk der vi er, det er nettopp å engasjere seg i politikken. Så da tok jeg det standpunktet å melde meg inn i et parti, og det var, tok utgangspunkt i alle partiprogrammene, og fant ut at da Senterpartiet av alle partier, som jeg har sett tidligere på, som et interesseparti, det var det som var mitt hjerte nærmest. Og det er nettopp fordi at det inkluderer alle der de er, og lytter til den enkelte for hvilke behov de har.
Og så skal samfunnet prøve å tilrettelegge for de behovene de har der i nærheten til det du, altså i nærheten til der du og der du trenger det. Mm. Nå det jo en sånn kommunesammenslåingsreform på gang, og også her i regionen og i Østfold, som da blir Viken i det store, så det sammenslåing mellom Rygge kommune og Moss. Hvordan preger det valget, tror du? Ja, for det første, hvordan preger det meg? Det var jo det første jeg ble, eller første jeg møtte når jeg kom i politikken. Det var nettopp denne kommunesammenslåingen, og jeg ble jo engasjert som leder for ja til folkeavstemning i Rygge. Og det var jo nettopp fordi at politikerne ikke lyttet til disse meningsmålingene som i og for seg sa at 70% ønsket faktisk en folkeavstemning, så vi engasjerte oss, prøvde å samle inn underskrifter, og vi greide å samle inn over 3000 underskrifter, men tross alt disse her, eller tross disse underskriftene, så sa våre politikere at folket visste sannsynligvis ikke det eget beste, så vi måtte ta noen upopulære avgjørelser på vegne av dem. Og det medførte at jeg følte at demokratiet ikke var helt der det skulle være, og det resulterte i at jeg engasjerte meg enda mer. Så det vel litt av grunnen til at jeg sitter her i dag, tenker jeg. Et litt personlig spørsmål. Vi jo en kristen organisasjon. Hvilket forhold har du til det kristne budskapet? Jeg kristen, og det forholdet til det kristne budskapet relatert til politikken, det nettopp dette her med fellesskapstenkningen. Vi må ta vare på hverandre, vi må ha et sosialt fellesskap. Vi ikke i stand til å kunne eksistere uten at vi har kontakt og relasjoner med andre. Det blir veldig merkelig hvis vi skal ha individuell tilnærming til alt. Da vil vi ikke kunne greie å leve det trygge, gode liv som vi alle på søken etter. Vi har jo vårt hovedkontor liggende her i Klossegata i Moss, og to av våre største avdelinger, Østerbovarna, ligger også her i Østfold med både bibelskole og videregående skole. Hva betyr, eller hvordan ser det politiske på organisasjoner som Evangeliesenter, som da driver lavterskel og som ikke tilhører akkurat sykehusnivå, men som skal forsøke å få et finansielt og godt samarbeid med kommunene for borgerne som sliter med rus? Jeg synes det et fantastisk arbeid dere gjør. Og jeg og Senterpartiet vil jo hevde det at frivillighetsarbeidet, som dere og også andre gjør, det grunnlaget for vårt demokrati, det grunnlaget for samfunnet, og det skaper også en åpen dør for de som kanskje havner litt skjevt i samfunnet, hvor da det mange som ønsker å hjelpe, og da ønsker de å hjelpe i relasjon til en frivillighetstilnærming, og på den måten så avhjelper de faktisk hele samfunnet, og avhjelper kommunen også, og vi kan gjerne si NAV for den saks skyld, til å få de tilbake igjen på en god måte. Og derfor så mener jeg at kommunen bør støtte opp under nettopp dette og andre frivillighetsarbeid som blir drevet av enkelte. Ja, nå var vi så heldige at vi ble innbudt til helse- og omsorgskomiteen, jeg tror det het det i Moss kommune, da vi startet opp her i Klossegata med kontaktsenter, og uten at vi da hadde videre tenkt å søke, så plutselig sendte Moss kommune oss 50 000 kroner for å gi oss støtte, og har etter det, etter søknaden, gitt oss støtte. Tror du det fortsatt vil være aktuelt? Ja, det blir nok aktuelt hvis vi kommer i posisjon. Jeg synes det en selvfølge, både med økonomisk støtte, men jeg ser for meg også kanskje et nærmere samarbeid, at vi har en bedre dialog som vi får belyst og informere hverandre med de utfordringene vi har, og dra veksler og dra erfaringer på det man opplever, for det dere som kjenner samfunnet på pulsen, og da må vi ha et nærmere samarbeid med de som sitter med beslutningsmyndigheten, altså politikere, for det jo det handler om. Politikere, vi skal jo i og for seg representere folket, og vi skal representere også de som har havnet litt skjevt, og de svakeste i samfunnet. Jeg vil hevde det at samfunnet vårt ikke bedre enn det svakeste ledd.
Og da må vi ta det på alvor, og så må vi prøve å gjøre noe med det. Det blitt for store avstander mellom behovene og beslutningene, hvor de tas? Ja, jeg synes jo det. Og derfor vi også veldig kritiske I Senterpartiet til den sentraliseringen som foregår, hvor nettopp avstanden mellom folket og politikerne blir bare større og større. Det mulig at de greier å få det til å bli rimeligere, men jeg har ikke sett noen evalueringer som I og for seg gjør dette her så mye rimeligere enda. Men det viktigste at vi har en dialog, altså det viktigste at folk involvert da. Hvor stor den avstand skal egentlig være? Ja, og hvis folket ønsker en liten avstand, så det greit. Hvis folket ønsker en stor avstand, ja, så det også greit. Men det må da skje gjennom å lytte og inkludere folket når beslutningen om de demokratiske rammene skal endres. Spennende for alle de politiske partier. Meningsmålinger sier at Senterpartiet kraftig på vei oppover. De også det I denne delen av landet og I denne Moss-regionen? Ja, når det gjelder Moss, så har jo ikke Senterpartiet hatt det lokallag de siste 20-30 årene. Så det blir veldig spennende nå å se hva velgerne mener om Senterpartiet også I Moss. Men meningsmålingene sier jo at dette her går vår vei. Vi har fått en kraftig økning ifølge meningsmåling I Rygge, og en ganske pen økning også I Moss. Så totalt sett så har vi gjort en ganske bra fremgang ifølge meningsmålingene. Rygge, nå har vi ikke hatt valg enda. Rygge jo en landbrukskommune, mens Moss har vært en industrikommune, I hvert fall sånn fra gammelt av. Så nå vil jo på en måte en sammenslag mellom Rygge og Moss naturlig gjøre at Senterpartiet blir et mer sentralt parti da, I den nye kommunen. Ja, og man skulle tro da at Senterpartiet ville ha utfordring med å bli representert, fordi at det en viss forskjell på innbyggerantall I Moss kontra I Rygge, så vi blir I og for seg marginalisert I den forstand, men nå ser det jo ut til at folket har reagert litt motsatt og gitt oss faktisk større tillit hvis meningsmålingene slår igjennom I den nye kommunen. Så det blir veldig hyggelig. Det var veldig flott å få deg her I studio, Tor Petter Ekerhol, og vi ønsker jo alle partier lykkelig til, partiløse som vi men vi ønsker jo samtidig at de verdiene som dette samfunnet bygd på, kan få lov til å prege samfunnet fortsatt. Står Senterpartiet også for det syn at det kristne og den tradisjonelle biten skal fortsette? Vi hegner veldig om vår grunnlov paragraf 2, hvor vi skal hegne om den humanetiske og den kristne kulturarv. Det det som står sentralt også for Senterpartiet. Så må jeg si det en annen ting som sentralt for Senterpartiet, som I og for seg du kan finne igjen I den kristne tilnærmingen, etter min oppfatning, det nettopp det at vi må engasjere oss. Vi kan ikke ta politikken for gitt, vi må engasjere oss alle. Så derfor det en ting som viktigere enn å stemme Senterpartiet. Det nettopp det at vi alle bruker demokratiet ved å avgi vår stemme, Og da det ikke så farlig hva du stemmer, men du tar vurderinger utifra de ulike partiprogrammene, og så ser du hva som ditt hjerte nærmest, og så avleverer du stemmen. For hvis du ikke stemmer, så stemmer du faktisk I realiteten på et parti du misliker mest. Flott. Da tror jeg det var en statement av avslutningen av intervjuet her. Takk for at du kom, Tor Petter Ekerhol. Evangeliesenteret arrangerer stevne på Solvoll Grendehus I Svena. Fra 12. Til 15. September. Talere blir Asbjørn Skjortnes, Rolf Pettersson, Jon Lere og Trond Palmgren Eriksen. Sang og musikk av Jostein Kirkenes med band. Salg av mat mellom møtene på lørdag og søndag. Hvor det Nummedalsveien 1577 3622 Svena. For detaljert info, se evangeliesenteret.no.
På Rogn senter I Øygarden, midt mellom butikker, kafé, treningssenter, frisør og annet, har Innri kirken sine møtelokaler. Helgen 13. til 15. september deltar evangeliesenteret på møtene I Innri kirken. Ekteparet Marit og Paul André Joyce Wigart har begge sentrale roller I evangeliesenteret, og vil denne helgen dele Guds ord og historier fra evangeliesenteret. Vi ønsker deg varmt velkommen til disse dagene I Innri kirken. Bor du I Oppland, eller nærliggende områder av Hadeland, lengter du etter å gjøre noe for andre? Evangeliesenter inviterer deg til regionstreff om hva du kan være med på. Du vil få vite hva du kan gjøre for å hjelpe en rusavhengig inn til rehabilitering, eller være med å hjelpe når en skal føres tilbake til samfunnet etter rehabilitering. Vi trenger flere hender og føtter I dette arbeidet, og håper du vil komme til denne samlingen ved Evangeliesenterets kontaktsenter I Gran sentrum på Hadeland. 18. september klokken 18. Adressen Storgata 39. Påmelding innen 9. september til Asbjørn Skjortnes. Hjertelig velkommen! Midt I Norge ligger fantastiske Helgeland, og midt på Helgeland finner du Helgeland Folkeskole. Idyllisk plassert midt mellom vann og fjell, skolen likevel tilgjengelig med umiddelbar nærhet til E6, og kort vei til flyplass, togstasjon og hurtigrute. Bare en kort kjøretur fra skolen kan elevene bolte seg langs verdens vakreste kyst, Helgelandskysten. Stupbratte fjell, idylliske strender, mektig hav og blanke fjorder skaper en ideell ramme for et skoleår med minner for livet. Staben på skolen har et brennende engasjement for de mer enn 70 elevene. Og sterkere enn noe annet ønsket om å være Norges tydeligste kristne skole. Linjen har to hovedspor. Det ene med fokus på et sunt og positivt livsstil, og det andre med fokus på kristen tro og tjeneste. Uavhengig av linje alle elevene en del av et pulserende og trygt kristen fellesskap, med gudstjenester, bønn, lovsang, bibelgrupper og undervisning som viktige elementer I den daglige rytmen. Målet at alle elevene skal oppdage og lære å elske både seg selv, livet og Jesus. Det skjer både I skolehverdagen, men også I praksis eller på reis I inn- og utland. Velkommen til Helgeland og til et år fylt med store opplevelser som kan bety en positiv forskjell for resten av livet. Nå det snart kommunevalg, fylkesvalg, og med meg I studio her nå, så har jeg politiker fra Oslo, representerer KrF, og han heter Espen Andreas Hasle. Velkommen. Tusen takk. Hvordan kom du inn I politikken? Ja, det jo et gøy spørsmål. Det har egentlig vært litt sånn tilfeldigheter. Jeg jobber egentlig som prest I Manglerud kirke I Oslo, og synes det fantastisk gøy og spennende. Så har jeg vært medlem I KrF lenge, for jeg synes de har den beste politikken, og tenkte liksom, ja, jeg vil gjerne støtte det partiet. Men så ble jeg spurt for forrige runde om jeg kunne være litt listefyll, da. Litt sånn langt ned på en liste. Og så hadde jeg kanskje litt mange venner eller et eller annet sånt, så jeg ble liksom krysset opp, da, så jeg havna liksom som vara til bydelsutvalget I Oslo der jeg bor. Og så satt jeg der I 4 år og tenkte, ja, det var jo ok, det var spennende dette her. Det var veldig gøy faktisk å sitte I en komité og få være med og jobbe for frivillige organisasjoner. Og så skjedde det samme til bystyret for 4 år siden, at jeg kom inn som vara litt langt nedefra og fikk litt mange kryss. Så da har jeg sittet I bystyregruppa nå, og da har jeg liksom innsett at jo, dette spennende. Så ble jeg spurt da, om jeg kunne tenke meg å stille som første kandidat, og det sa jeg ja til. Mm. Og det har jeg nok innsett at også litt sånn,
som prest da, så møter jeg jo mange, mange av utfordringene I samfunnet. Mange ting som, så ta for eksempel I begravelser, da, da møter jeg ofte familier som har blitt, hvor familien har blitt ødelagt av rusmisbruk, for eksempel. Ja. Og jeg ser at som kirkeorganisasjoner så det mye vi kan gjøre, men det en del ting som bare kan forandres på samfunnsnivå, hvor du faktisk må inn I politikken da, for å få til noen endringer. Så det liksom det som har ført meg til at jeg, jo, jeg synes evangeliet for meg det viktigste I verden, men det mange viktige ting som avgjøres I politikken, og nå, hvis jeg kan gjøre en jobb for byen min, så jeg stolt, eller jeg glad for det. Ja. Du påvirker jo mennesker med, fra talestolen og tjenesten som prest, men man påvirker jo også fra talestolen I kommunestyret og ut ifra politikk. Absolutt, og for meg det selvfølgelig en annen arena, men det litt sånn, det mange ting som ligner, selvfølgelig det rent sånn faktisk at det mye å snakke til folk og holde innlegg foran mennesker og sånn, men også det at jeg som ja, altså jeg har lyst til å være med og gjøre Oslo til et bedre sted da, for de som faller utenfor, for alle som trenger det. Ja. Det gjør også Evangeliesenteret. Ja. Vi opprettet jo I 2012 vårt kontaktsenter I Osterhavsgata 1, og der vet jeg at du for ikke så alt for lenge siden var. Hvordan opplevde du det? Ja, jeg fikk lov til å besøke de både på gudstjenesten på mandag kveld, og være med og så kom innom matutdelingen på ettermiddagen på tirsdagen. Og det var ja, hva skal jeg si? Det var fantastisk. Og de gjør et kjempeviktig arbeid. Og så var det jo forferdelig også. For i hvert fall høre Stian som dagleder her fortelle om hva de kommer I kontakt med og hva som finnes av nød I Oslo. Det gjorde veldig inntrykk på meg. Jeg ble jo ikke noe mindre opptatt av at vi må ha sånne tilbud, hvor fattige eller mennesker I nød kan få mat, men hvor de også kan få et fellesskap og møte Jesus, men også faktisk også få tilbud om å komme ut av rus hvis man ønsker det. KrF, ja. De opptatt av ruspolitikk, det ideelle, det frivillige, det som omhandler folks liv og hverdag? Ja, det klart vi det. Altså, en av de kampene vi har kjempet I bystyret I Oslo de siste 4 årene jo dette å, at det fremdeles skal være mulig å få behandling for å bli helt fri fra avhengighet, også I rusomsorgen. For det mange som får hjelp nå med LAR-behandling og lignende, og det kan gi et hjelpet stykke på vei. Men vi ser at det mange også som både vil og kan få bli helt fri, og at det kan være også viktig. Man har jo sett en sak nå I sommer med hvis man damer som venter barn, ikke sant? Hvor barna blir født med abstinenser. Ja, sant? Sånn at det men også for jeg tror det bedre, eller for mange da, for noen vil det være viktig å bli fri for avhengighet. Ja, fordi at det jo noe dere også med å tilby, så det vi opptatt av. Ja. Ja, fordi at det jo de som vil det. Det jo de som vil ut av LAR, og vi jo en organisasjon som har fasilitert et nedtrappingssenter for LAR-pasienter, så de kan komme ut av det. For da LAR kom, så var det jo veldig høy terskel inn og lav terskel ut. Nå det stikk motsatt, eller terskel inn, og veldig høy terskel for å komme ut av det. Og så blir det litt fjernet dette med rusfrihet. Nå har jo KrF sett dette nasjonalt, både I VIP-posisjon og I regjering nå, og sørger for at også kristen rusomsorg, og det som det representerer, og det viktige arbeidet, det også muligheter å påvirke det lokalt? Ja, det har vært en viktig rolle for KrF I Oslo bystyret. Vi har sett at det sittende bystyret har kuttet til mange av de kristne organisasjonene som driver sosialt arbeid eller rusomsorg. Og hvor vi har slåss for å få det inn igjen. Noen ganger har vi lykkes, andre ganger har vi ikke. Men
klart vi opptatt av de ideelle organisasjonenes plass I egentlig hele velferdssystemet, og vi tenker at de både utgjør et viktig supplement, men også viktig tilbud sånn isolert sett. Så jeg må jo si at, ja, ta sånn som et som var fremme I media nå før jul I fjor, da, jobben til Frelsesarmeen, hvor det kom jo frem at byrådet vil si at kommunen selv skal drive et tilsvarende tilbud, derfor kutter de til Frelsesarmeen, og da, det kan ikke jeg skjønne hvorfor de skal. Og jeg må jo si at når jeg fikk høre hvor lite Evangeliesenteret I Oslo har av støtte fra kommunen, og I forhold til hvor mye virksomhet de har, så nok det noe jeg også har lyst til å se på, hvis jeg kommer I posisjon til det. Så KrF I Oslo spiller en viktig rolle I å holde de ideelle og sånn som kristne organisasjonenes plass høyt opp I debatten, fordi det en viktig bidragsyter I byen vår. Vi, I forbindelse med programmet så har vi også snakket med flere politikere, og en vi spør liksom, det for stor distanse mellom behovene og beslutningene? Altså de menneskene politikere skal betjene I sine behov, og der hvor beslutningene og det byråkrati som imellom, vi gode nok til å stå nær nok til å ta de rette beslutningene? Ja, det vanskelig for meg å si. Jeg har bare vært vara nå, men og jeg sånn sett ny I politikken. Jeg første kandidat nå, og håper jeg kan få tillit til å komme inn I dette fast. Da. Det jeg kan svare mitt tror jeg må være at det nettopp derfor det viktig for meg å være ute og besøke Evangeliesenteret, besøke Bymisjonen, var jeg nå i forgårs. Og vi har jobbet vært tett opp til P22 I Oslo og andre institusjoner og det for meg og det å virkelig være der ute og ikke bare snakke med de som ledere men også snakke med brukerne og få ordentlig førstehåndskjennskap til hvordan livet I byen min. Det betyr masse for meg. Så den kontakten håper jeg at vi kan fortsette å ha da. Sånn at det ikke blir så stor distanse for det klart det må Ja, hvis man og besøker I Osterhøysgata, du skal ha ganske hardt hjerte altså, for ikke å skjønne at dette helt nødvendig. Ja. Meningsmålinger, det ligger og vaker over under 4% et eller annet sted. Hva magefølelsen for Oslo? Hva tendensen til slutningen? Du, altså vi har ett mandat I bystyret I dag. Vi har fått masse ut av det ene mandatet, men så realiteten at vi var 33 stemmer unna ved forrige valg å få inn 2 mandater. Så kan nok hende målingene litt ned siden det, men det betyr jo rett og slett at hver stemme til KrF I Oslo teller, og hvis vi får inn 2, og det målet vårt, så vil vi få mye mer taletid. Vi får mer mulighet til å følge opp all den viktige politikken for... Ja, det handler jo egentlig om menneskeverd, ikke sant? At alle mennesker like mye verdt. Det har vi lyst til å løfte høyt I Oslo-politikken, og den kraften det vil gitt oss, og fått inn 2, jeg tar gjerne 4 mandater, og jeg for den saks skyld, men sånn realistisk, hvis vi får inn 2, så skal det være veldig bra, og det, selv om vi... Ikke, og vi går til valg på et byrådsskift I Oslo. Vi vil ha et nytt byråd med Eirik Lass Solberg som byrådsleder. Det var en sak i dag faktisk, når vi tar opp dette, som har blitt litt misforstått av noen, men det er en misforståelse. Vi går klart til byrådsskift, og vi ser at vi kan få innom veldig mye av politikken vår med et godt samarbeid. Vi har gode relasjoner til høyre siden I Oslo. Jeg forventningsfull på det. Jeg tror vi kan få gjennom, sånn som I regjering, at vi kan få gjennom mye mer enn størrelsen tilsier. I hvert fall på de politikkområdene som viktige for oss. Da. Så vi motivert for å ta den kampen. Så hver stemme til KrF teller, det er en realitet og ikke bare en myte. Ja. Neida, det selvfølgelig sånn det at hvert. Og viktig å stemme, det må vi kanskje også presisere. Om det noen som ser på dette som kanskje tenker de ikke skal stemme KrF, så må jeg jo si at da må de stemme, uansett. Men jeg håper jo at alle stemmer KrF. Ja, I hvert fall viktig å stemme. Ja. Og helst KrF. Helst KrF, ja.
sånn avslutningsvis, Espen, hvor viktig er frivillig og ideell sektor? For nå det jo også profittbaserte ting. Det har jo vært oppe i nyhetene nå, hvordan helsetjenester og andre tjenester går til aksjeselskaper. Hva mener KrF om hvor det bør ligge hen når det kommer til betalte tjenester? Er det samme hvem som gjør det? Bare kronesummen riktig, eller tenker man nei? Det klart, for KrF så det jo særlig frivillig og ideell sektor vi har vært opptatt av. Og i Oslo har vi fått med bystyret på at innenfor eldreomsorgen så skal det være 25% av tilbyderne skal være ideelle tilbydere. Og det betyr at man nå lyser ut, for vi ser det at hvis ja, noen av i politikken vil jo at alt skal være kommunalt, og det tenker jeg ikke gir den bredden og valgfriheten som jeg synes folk fortjener. Mens hvis alt bare blir råkjør privatisert, så det klart da når ikke kanskje ideelle opp da, på samme måten som hvis det bare liksom, penger som gjelder. Så derfor har man anbud nå som er reservert for ideelle, og det ønsker vi å fortsette med, og så ønsker vi også en mix egentlig av alle typer tilbydere for å nettopp få den gode valgfriheten da, som har trengs. Men det klart på mitt hjerte, så er det de ideelle som ligger, og det mener jeg vi trenger. Og det her, for å svare litt sånn større på spørsmålet ditt, så er det jo nettopp frivilligheten som er med og også for meg skaper den som merverdi da, fordi man har noen andre dimensjoner. Altså evangeliesenteret som eksempel, for meg er et godt eksempel for meg da. Jeg tenker at man skal åpenbart gi rusbehandling til alle uansett tro. Men at man har menigheter, at man har kristne fellesskap, det betyr jo at det er et fellesskap man også kan få bli med i, som både gir en tro, men som også gir en ramme rundt livet, som jeg tror er viktig i rehabilitering og å komme ut av rus. Så at det at man har en ideologi og en annen overbygning, det gir jo også masse merverdi, tenker jeg, som en offentlig institusjon ikke kan ha. Ja. Veldig hyggelig å ha deg her, Espen. Veldig hyggelig å være her. Jeg ønsker deg og Oslo-politikken lykke til, og spesielt KrF da, som har vært en pådriver i alle fall for Evangeliesenteret nasjonalt i rikspolitikken, og håper at det slår til i det lokale også. Det vil jeg gjøre alt jeg kan for å fortsette å være i Oslo. Ja. Ja. Da er vi faktisk til veis ende i dette programmet. Håper du har fått litt innblikk i lokalvalg, og enkelte politikere tenker og mener. Jeg vil oppfordre deg til å bruke stemmeretten. Gå til valglokalet og stem. Stem på det som du kjenner ligger nærmest hjertet ditt. Og så er du på den måten med å påvirke det som skjer i Norge. Så får vi ønske hverandre lykke til med valget. Takk for i dag, og så er vi tilbake igjen allerede i morgen klokka 11 og klokka 6. Og vi er der da både torsdag, fredag, lørdag og søndag 11 og 18. Velkommen sammen med oss. Det er nå 20 år siden Evangeliesenteret sitt første stevne på Beitostølen. Disse stevnene har blitt noen av de mest besøkte og populære møtepunkter i Evangeliesenteret. Det er glede, sosialt samvær, nydelig mat, fantastisk natur. På Beitostølen kombineres alt med herlige møter, sterke vitnesbyrd, taler, sang og musikk. Høststevnet på Beitostølen i år er fra 26. til 29. september. Vi gleder oss til å møte deg på Beitostølen i vakre omgivelser. Det blir tid til turer, svømming, sosialt samvær. Møtene på dag- og kveldstid er alltid høydepunkter for oss i Evangeliesenteret. Hjertelig velkommen til årets høststevne på Radisson Blue Resort Beitostølen. For informasjon og påmelding til Beitostølen,
telefon 61 35 10 00 eller e-post booking@beitostolen.com. Velkommen til høststevne på Beitostølen 26. til 29. september. På Rogn senter I Øygarden, midt mellom butikker, kafé, treningssenter, frisør og annet, har Innri kirken sine møtelokaler. Helgen 13. til 15. september deltar evangeliesenteret på møtene I Innri kirken. Ekteparet Marit og Paul André Joyce Wigart har begge sentrale roller I evangeliesenteret, og vil denne helgen dele Guds ord og historier fra evangeliesenteret. Vi ønsker deg varmt velkommen til disse dagene I Innri kirken.